Denne forelesningen skal handle om perspektiver på bruk av video i læring og undervisning. Så en kjapp oversikt. Vi skal se litt på hvorfor vi bruker video. Vi skal se på noen teoretiske tilnærminger til dette, og vi skal ta en rask titt på noen modeller og implikasjoner rundt dem. Så til det første spørsmålet først. Hvorfor skal man bruke video i undervisning? Det er potensielt et veldig nyttig verktøy, et veldig mangfoldig verktøy. Og bruker jo undervisning også, for så vidt også i læring. Så hvis du bruker det på den rette måten, så kan det være veldig effektivt. Men det kan også være et passivt medium, og det har blitt påpekt mange ganger, flere ganger opp gjennom årene av både forskere og praktikere, at det kan virke passiviserende på studenten, at du blir sittende som en tilskuer, heller som en aktiv deltaker. Men det kan bidra til kvalitet både i læring og undervisning. Det er ikke noe nytt fenomen, video i undervisning. Vi har brukt det så langt tilbake som til 1800-tallet med de magiske lanternene som de hadde da, som var en slags sånn slide-prosjektør. Du har undervisningsfilmer, instruksjonsfilmer som forteller deg hva du skal gjøre, for eksempel i tilfelle atomkrig. Du har fjernsynsundervisning, som det var veldig mye av på NRK på 70- og 80-tallet. Og så har du video som streames over nettet, som vi bruker veldig mye av i dag. Både i undervisning og til underholdningsformål. Så hvis vi ser litt på den teoretiske tilnærmingen til dette temaet. Det er en forsker, en psykolog, som ganske lenge har vært veldig fremtredende på dette feltet, og det er en som heter Richard Meyer. Og han har dannet det som han kaller for den kognitive teorien om multimedia og læring. Og denne teorien den er basert på noen grunnleggende læringsprinsipper som stammer fra psykologisk litteratur og forskning. Hvis vi skal se litt raskt på hva, litt overfladisk på hva denne teorien inneholder, så er det tre hovedkomponenter. Det første det er konstruktivistisk læringsteori, altså det synet på læring at det, studenten danner seg mening, du integrerer ny kunnskap, ny informasjon med gammel kunnskap og så videre. Og så har du teorien om kognitiv belastning som stammer fra kognitiv psykologi der man snakker om kapasiteten til arbeidshukommelsen og hvor begrenset den egentlig er. Arbeidshukommelsen er for så vidt det samme som korttidshukommelsen. Det er bare et litt nyere ord. Og så har du teorien om dual coding, som i korthet dreier seg om at vi har to separate systemer i hjernen som tar seg av behandlingen av visuell informasjon og verbal informasjon. Så ut av denne teorien om multimedia og læring, så har man utledet det man kaller for multimedia-prinsippet. Ganske enkelt er at det baserer seg på en antakelse om at studenter lærer bedre av en kombinasjon av ord og bilder enn ord alene, tekst, annen verbal informasjon alene. Så vi ser litt mer i detalj på Myers sin teori. Så sier han det at det er tre prosesser, og hvis vi klarer å gjøre bruk av alle disse tre prosessene, så vil sannsynligheten være stor for at det oppstår læring, oppstår god læring. Så det man må gjøre da, det er å organisere og integrere all den verbale informasjonen som du tar inn. Det samme må skje med den visuelle informasjonen. Den må integreres, og den må organiseres inni hjernen din. Og så skal det her da kombineres, så visuell og verbal informasjon må integreres. Så da har du da tre prosesser, eller to prosesser og en kombinasjon av de to. Men hva man skal si om læring og video da? Er det sånn at du viser en video i forelesningen din, og så kan du automatisk gå ut ifra at her kommer studentene til å lære noe? Det er ikke nødvendigvis så enkelt. Det som er viktig å huske på er at det er ikke mediet i seg selv som forårsaker læring. Det er den pedagogiske og den didaktiske metoden.
Og det her er noe man stadig vekk har kommet tilbake til. Så det finnes ingen forskning som sier at uavhengig av kontekst, så er en type medie mer egnet for undervisning og læring enn en annen. Det er ingenting som tilsier at video er bedre enn skriftlig materiale, eller at datamaskiner er bedre enn papir. Så det vi må fokusere på i denne sammenhengen, det er jo hvordan man baker video inn i didaktikken. Finns det egenskaper med video som er spesielt viktige? Som for eksempel lar oss bruke metoder og verktøy som vi ikke vil ha fått til å bruke uten video. Så det jeg prøver å si her er at det er de samme grunnleggende prinsippene som gjelder enten du underviser gjennom video eller på en hvilken som helst annen måte. En av dem som har påpekt det her, faktisk så langt tilbake som i 1983, det er Richard Clark. Og han sammenlignet mediet med en lastebil. Så det han sa var at mediet er en farkost som leverer undervisning til studenten. Så på samme måte som at varebilen som leverer deg dagligvarer ikke påvirker kostholdet ditt, så vil ikke mediet påvirke studentene sin læring automatisk. Så det Okine sier her er jo at hvis du har verdens beste lastebil, så nøtter det ikke hvis du kommer med nudler til en kunde som har bestilt poteter. Kan vi gå inn på ett spor som har vært tatt opp ganske mange ganger i forbindelse med IKT og læring generelt, og også bruk av video i læring og undervisning. Og det at vi har det individuelle forskjeller i hvordan vi behandler informasjon og måten vi tilnærmer oss og tilegner oss informasjon på. Det brukes forskjellige begreper. Men ofte så kaller man det for kognitiv stil eller læringsstil. Det veksler litt i litteraturen. Generelt sett så kan man si at kognitiv stil, det dreier seg om en medfødt tendens til å gjøre en ting eller prosessere informasjon på en spesiell måte. Så du kan for eksempel, la oss si at du skal krysse armene dine, så har vi en tendens til å gjøre det samme veien, samme armen over den andre armen hver gang. Hvis du prøver å gjøre det motsatt, så vil du merke at det kjennes litt rart. Så det er liksom den ideen at vi tilnærmer oss og tilegner oss informasjon på den måten. Og så har du læringsstil, men det er mer en tillært egenskap som vi har. En måte vi har lært oss til på at vi liker å lære oss materiale på. Det kan være om vi liker å få servert ting visuelt, eller om vi liker å lese, høre ting. Sånne ting. Det finnes veldig, veldig mange merkelapper på både kognitiv stil og læringsstil. Det er en artikkel her som er nevnt her nederst på siden, som dere kan gå og se litt på hvis dere har lyst til å lese litt om kognitiv stil eller læringsstil og bruk av video. Når man sier litt mer om det her, så populært som det er, så er kognitiv stil eller læringsstil, det er et problematisk konstrukt. Det er veldig ofte brukt i psykologien. Så når man snakker om det i forbindelse med læring, så blir det ofte snakk om at man bør sørge for at læringsmaterialet, altså det stoffet du skal lære deg, matcher din individuelle læringsstil. Så er du en visuell lærende, så bør materialet matche det. Gjerne med mye bruk av bilder eller sånne type ting. Så det man har sett på da når man snakker om læringsstil og video, eller den antakelsen man har hatt, er at audiovisuelt materiale, sånn som video, er gunstig fordi at det gir støtte til en masse forskjellige læringsstiler, fordi du har forskjellige typer input. Du har både bilde, lyd, tekst. Og derfor så vil det være gunstig uansett hvilken læringsstil du har. Men det er nødvendigvis ikke sånn det henger sammen. Og det er mange grunner til det. En måte å se det på er jo det at ofte så er det ikke nødvendig, så ofte så kan det være viktig for en student å faktisk bli utfordret, at du utfordrer vanene til dem som skal lære noe. Så det at du støter på
utfordringer underveis når du prøver å lære noe, betyr ikke nødvendigvis at du ikke kommer til å lære det. Det kan faktisk i enkelte tilfeller føre til at du lærer det bedre. Og så har du de andre årsakene som at det grunnleggende konstruktet som man rett og slett ikke er enig om. Når vi snakker om læringsstil og kognitiv stil, snakker vi om strukturen på ting, måten man behandler informasjon på, snakker man om formatet, så det kan være så veldig mange ting. Og en tredje ting da, hvis man antar at man har en sånn ting som læringsstil, så er det det at de fleste er ikke enten eller. Hvis vi da tar visuell og verbal, du er ikke enten visuell eller verbal i dine preferanser. De fleste befinner seg et eller annet sted midt imellom. Det vil si at du er da i stand til å bruke de ulike typer måter å representere informasjon i hjernen på. Så kommer vi over på et mer konkret område. Hva er slags egenskaper ved video som gjør at det kan ha verdi rent pedagogisk? Det er mange som, eller i hvert fall noen, som har prøvd å kvantifisere det her og konkretisere det. Blant annet var det et prosjekt i Storbritannia, der man kom frem til at det var fem forskjellige områder som kunne være av verdi når det gjelder video i undervisning. Og dette er basert på best practices, så det er praksisforankret. Det er ikke noe som man har kommet frem til basert på empirisk materiale. Og her snakker man om at video kan være gunstig hvis man vil ha studentene, eller hvis man vil som student prøve å visualisere ting, visualisere en prosess, noe sånt som kan være vanskelig å få satt ord på. Det kan være gunstig å ha som en illustrasjon. Det kan vise hvordan ting gjøres, hvordan prosesser utføres. Og så kan det også komme den frem til at du kan bruke det til å validere det du sier, for eksempel i forelesningen din. Så du kan bruke video til å bekrefte kunnskap som du har prøvd å formidle via ord. Det kan brukes til å forklare, og det kan også ha en motiverende funksjon. Det vil si at bare det å få inn noe som er litt annerledes, litt levende bilder, kan skape litt liv i undervisningen og trekke utenomverden inn i klasserommet. Så her er noen sitater som kommer fra dette prosjektet. Så man sier blant annet det at levende bilder kan tilføre autentisitet og realisme til et kurs. Og så snakker man også om det her med det følelsesmessige aspektet av video, at det kan vekke følelser hos den som ser på. Men alt det her, denne type måte å se på tematikken på, det baserer seg på at man har en normativ tilnærming til det. Så ofte så er det sånn at både med bruk av annen IKT og for så vidt også video, at man går ut ifra at bare fordi du inkluderer denne teknologien i undervisningen, så vil det automatisk ha en eller annen gunstig effekt. Det vil tilføre et eller annet av verdi. Men man er ikke konkret når man sier, når man prøver å sette ord på hva det her er for noe. Så det å snakke om at video kan vekke følelser hos studentene, det blir veldig generelt, veldig vagt og vanskelig å bruke til å planlegge undervisning utifra. Så her er bare et sånn eksempel som illustrerer det. Det var et prosjekt der en studie der man så på lærerstudenter og deres tanker og praksis rundt det å bruke teknologi i undervisning. Så her har forskerne da spurt en av studentene, hvorfor vil du bruke teknologi i undervisningen din? Og svaret er rett og slett at jo, for ved å inkludere teknologi så vil jeg hjelpe lærerne til å undervise bedre, og jeg vil hjelpe studentene til å lære bedre. Så igjen, veldig generelt. Så nå kan vi bevege oss videre og se litt på forholdet og sammenhengen mellom video og undervisningssituasjon. Det er blitt gjort en del arbeid på feltet, men det empiriske materialet er ikke veldig rikt.
Det er et par britiske forskere som har jobbet frem en slags modell, eller mer et rammeverk, som er basert på video i et historisk perspektiv. Altså hvordan man har brukt video i undervisning opp gjennom årene fra 70-80-tallet og frem til i dag. Og det rammeverket har fått navnet de tre I-ene. Og de tre I-ene, det står for Image, Interactivity og Integration. Bilde, interaktivitet og integrasjon. Så hvis vi ser på dem i tur og orden, så har du først bildet. Det er video i den tradisjonelle forstanden, som er et fjernsynsprogram. Og det som karakteriserer denne typen video, det er det at progresjonen og tempoet blir kontrollert av den som har laget videoen. Den kontrolleres av det som underviser, eller av mediet i seg selv. Så studenten eller seeren har ikke noe innvirkning på det her. Interaktivitet er noe som har kommet på 90-tallet i hovedsak. Og da begynner vi å snakke om at seeren også har kontroll over tempoet, over progresjonen på materialet. Så det er litt viktig å se på interaktivitet, og se på det begrepet, fordi at sånn som vi tenker på det i dag, så har det kanskje et litt sånn voldsomt innhold, en interaktiv video eller et TV-spill, sånn her type ting. Men interaktivitet i den opprinnelige forstanden, det betydde at man kunne stoppe, pause, spole, gå over om igjen, sånn at du kan plukke ut materialet du synes er relevant, skippe ting du synes er mindre relevant. Rett og slett det at brukeren har mer kontroll. Så ikke noe mer avansert enn det, egentlig. Jeg kan bare nevne et studie som er litt interessant, som har blitt gjort på det her med interaktivitet og forskjellen på interaktiv video og vanlig video, eller video i den tradisjonelle forstanden. Og der så man på forskjellen på hvor mye folk klarer å lære av tekstmateriale kontra video. Samme materiale presentert i videoformat. Og det man fant var at hvis materialet er veldig enkelt, beskjeden er veldig rett frem, så lærer folk like mye av en vanlig video som de gjør av en tekst. Men hvis du derimot har materiale som er mer komplekst og sammensatt, og du har litt mer sånn innfløkte sammenhenger, så lærer folk mer av tekst enn de gjør av vanlig video. Men hvis du da har en interaktiv video, hvis du presenterer det her materialet på en interaktiv video, så utjevner forskjellen seg mellom tekst og video. Og det regner man med kommer rett og slett av det at akkurat som når du sitter og leser i en bok, så kan du med en interaktiv video gå tilbake og frem og tilbake og bestemme tempoet selv. Og at det da har en innvirkning på læringen. Den siste I-en, det var integrasjon. Og nå er vi over på video sånn som vi forstår det i dag, sånn som vi bruker det i undervisning i dag. Og når vi snakker om integrasjon, så vil det først og fremst betyr at kontrollen ikke sitter bare hos brukeren eller bare hos den som har produsert eller laget materialet. Man har innvirkning fra begge kanter. Men også viktig i denne sammenhengen, og kanskje dypest sett, så betyr integrasjon det at videoen ikke står alene. Den er satt sammen i en sammenheng, i en kontekst. Så som den videoen som du sitter og ser på nå, den er jo en del av en større sammenheng av det kurset. Så du har diskusjonsforum, og du har andre nettressurser og tekster og sånne ting. Så når man da tenker på integrert video, så tenker man på video som er koblet sammen med andre typer ressurser. Det kan være andre typer undervisningsformer og andre typer medier også, for så vidt. Men det som er viktig i denne sammenhengen, og viktig hvis du snakker konstruktivistisk læring, det er at det her læringsmaterialet, videoen da, som vi snakker om i denne sammenhengen, det må være situert og forankret i en eller annen
realistisk eller reell og autentisk situasjon, så det må ha relevans for det studenten sitter og prøver å lære her og nå. Du kan ikke bare vise en video som kan være aldri så underholdende og fint designet, men det er ikke sikkert at studentene lærer noe av relevans av den, hvis du ikke har hatt det i tankene i utgangspunktet. Så det der 3I-rammeverket beskriver, det er jo generelt sett hvordan man har gått fra å se på læring som overføring av kunnskap, mer til å se på det som studenten som konstruerer sin egen kunnskap, sin egen mening. Og også studenten som tilskuer og mottaker, til studenten som mer en aktiv deltaker i læringssituasjonen. Og når jeg sier aktiv, så mener jeg selvfølgelig ikke aktiv i den fysiske forstanden, eller i den forstanden at du nødvendigvis er oppe med handa og stiller spørsmål og prater, men mer at du er aktiv mentalt, at videoen i denne sammenhengen da trigger mentale prosesser hos deg, gjør deg nysgjerrig, gjør at du kanskje går ut og leter mer kilder, eller i det hele tatt at du engasjerer deg i materialet som du lærer. Så for å oppsummere, video kan være både effektivt og nyttig som et pedagogisk verktøy, men man må ha med i betraktningen at det er kun nettopp det. Det er kun et verktøy, og det er kun en komponent i en større sammenheng.